Det er jo sånn at når du skal begynne å ha kontakt med en person, så er det sånn at du må begynne med å etablere en allianse. For hvis du ikke har en allianse med en person, så er det sånn at de vil jo ikke ta imot noe av det du har å formidle i det hele tatt. Da vil ikke de kunne bruke noe av den kompetansen jeg besitter. For de er skeptiske i utgangspunktet, og det har de ofte veldig god grunn til. Og da handler det om å møte folk da, og gi dem noe de opplever her og nå, at de har behov for. I min forrige jobb, som var et lavterskeltilbud, så var det jo sånn at folk, metoden var jo å gi folk noe de opplevde de hadde her og nå. Det var døgnåpent, og de kunne komme inn, de kunne få mat, de kunne få tørre klær, de kunne få tørka skoene sine, de kunne få, ikke minst, lada mobiltelefonen sin. Sånn at de kom for å få noe akkurat her og nå, og når de da kom for å få det, så var det da vår utfordring å manøvrere oss i posisjon og begynne å jobbe med en allianse. Og noe av inngangsporten der sånn er jo å bidra med praktisk hjelp og støtte. Det skal ikke bagatelliseres i det hele tatt. Praktisk hjelp og støtte er en veldig god innfallsport. Det kan være hjelp til økonomi, det kan være hjelp til å skaffe seg bolig eller en hospitsplass, det kan være hjelp til å skaffe seg mat, det kan være hjelp til å få mitt vedkommende da, som jobber som spesialist i spesialisthelsetjenesten, som vil jo jeg også begynne litt sånn tilsvarende. Folk er bekymret for helsa si, ja vel, så kan jeg sette i gang en helseundersøkelse. Undersøke blodprøver, leververdier, har hepatitten begynt å røre på seg? Sånne type ting som folk er bekymret for. Og så kan jeg bygge videre derfra. Har du rettigheter til ytelse fra NAV, for eksempel, sånn at du slipper å gå på sosialt kontor, men kan få arbeidsavklaringspenger eller uføretrygd i stedet? Den type praktiske ting vil ofte være inngangsporten. Og så, da blir vi kjent. De kjenner meg på tennene og liksom begynner, og etter hvert så er jo målet mitt med dette, at de skal oppleve at de får noe de har bruk for. Og i den prosessen så vil de bli kjent med meg, og forhåpentligvis også kunne stole på at jeg har noe annet å bidra med også, og så tar vi det videre derfra.